Hei og velkommen til Skeiv Dagsorden. Dette er podcasten hvor Thea og Mariann fra Senter for Likestilling prater om aktuelle skeive saker. Hei Thea. Hei Mariann. Nå var det lenge siden, føler jeg. Ja. I hvert fall siden jeg var her. Du har jo vært i Italia. Ja, jeg har vært i Italia på kunstfestival. Du sa i forrige episode at det var kunstnerfestival, men det var ikke helt riktig da. Beklager at jeg tok den uendelig store feilen der. Ja. Jeg legger meg helt flatt. Du er tilgitt. Takk. Vil du bare fortelle sånn veldig kjapt hvordan du hadde Italia, eller? Ja, det var mye kunst. Åja. Neida, det var, jeg var med kjæresten min på hennes jobb på en kunstfestival som heter Venezia Biennalen. Så vi var i Venezia, og så ble vi der i 5 dager. Bare en av dagene var den festivalen, og resten av dagene så bare spiste vi masse. Basically det. Og gikk mye. Deilig. Ja. Jeg var nede i en krypt. Hva er det? Det er sånn gravkammer under kirker. Ikke sant, ja. Som var oversvømt. For at Venezia, den skal dessverre synke. I år, det lærte du meg. Ja, det var i år 2100. Ja. Da vi i Longon, mest sannsynlig. Det ikke sikkert, ja. Nei, det sant. Vi får kose oss mens vi kan, si. Men hva det skjeveste du har gjort siden sist, da? Du, etter forrige innspilling, altså forrige podcast, så har jo vi hatt et arrangement der vi viste kortfilmen «Hva er en kvinne?» av Marin Horsvold. Så det er kanskje det skjeveste jeg har gjort det siste. Da fikk vi jo Marin ned hit, og hun hadde en hva skal jeg si, kunstnersamtale sammen med Liam, vår kollega. Og det ble veldig fint, en veldig fin kveld. Og veldig skjevt. Og jeg kan jo anbefale alle som får muligheten til å se kortfilmen «Hva er en kvinne?» til å bare se den. Veldig på kornet, synes jeg. Og du da? Ja, det er et vanskelig spørsmål. Denne gangen her så har jeg ikke tenkt på det. Ja, jeg var jo også på «Hva er en kvinne?» da. Og så... Jo, jeg har hatt fotoslutt på barrikaden. Ja. Og det er det nye skjeve utstedet, for de som har hørt på podcasten vet det, i Kristiansand. Og der kommer det til å være bilder av masse dragfolk på veggene og litt ymse steder. Så det er bare å bli med. Kom, så får dere se. Kom. Ja, og det er jo noen saker vi skal ta opp i dag også. Det er ikke noe hyggelig i dag. Nei, vi skal litt ned i gjørma i dag, føles det ut som. Ja, jeg kan jo begynne da. Ja, gjør det. Det er en økning i hatkriminalitet mot skeive. Dette er jo ting som mange skeive har tenkt at det er sannheten. Nå har det kommet tall fra politiet. Hvert år gir politiet ut en rapport som omhandler hvor mye hatkriminalitet det har vært i året som har gått, og da handler det ikke bare om hatkriminalitet mot skeive, men mot alle folk. Og så ser man jo at minoritetene blir jo da, det er jo de som opplever mest. Ingen er overrasket over det. Men det har jo vært en økning, en ganske stor økning, fordi at i 2022 så registrerte politiet 215 anmeldelser fra skeive og 69 fra transpersoner. Jeg vet ikke hvorfor det er to forskjellige kategorier der. Men nei, jeg er også stusset litt på det, men ja, ja. Og i fjor, i 2023, så økte de til 309 og 152. Så det vil si at det nesten har tredoblet seg for transpersoner. Da. På NRK så står det at det kan være mange grunner til dette. At flere anmelder. Det er ikke sikkert at det er mer hat, men vi har jo, det finnes jo en rapport fra i fjor som viser at det er mer hat. Hvis man ser på nett da, på Twitter og Facebook og sånne ting. Den rapporten heter vel noe sånt som hatytringer på Twitter og Facebook, eller noe sånt. Ja, Amnesty da. Og det som du sier da, det kan jo ha en sammenheng med at de får inn flere anmeldelser. Men det kan jo også være tilfelle at hatytringene også har økt, og ikke bare anmeldelsene, på en måte. Mm. For det har de jo ikke noe sikre tall på, ifølge denne rapporten. De sier også at det kan jo ha med at folk har mer tillit til politiet. Lol. Hvorfor sier du lol der, Tia? Nei, altså det er jo også rapporter som viser at skeive har mindre tillit til politiet nå. Og det sier jo også TS-en, som er med i den skeive organisasjonen Salam, som også sier det samme, at skeive folk har mindre tillit til politiet nå, men at han oppfordrer folk likevel til å anmelde, sånn at det blir inkludert i statistikken til politiet. Selv om man har lite tillit, og hvor mange prosent var det som ble henlagt av sakene? Det var antallet henleggelser økte med 43% fra 2022 til 2023. Økte med 43%? Ja.
Og ikke opp til 43%. Nei, de økte med 43%. Well done, police. Well done. Det er jo ikke så rart at man ikke har helt trua på at det kommer til å gå noen vei, da. Men jeg har en god nyhet, da. Ja. Eller, det var ironi. Fordi selv om flere ble henlagt, altså økte med 43%, så sank også oppklaringsprosenten for hatkrim fra 52 til 45%. Nei, men i alle dager. Ja, nei, det er noe som må gjøres her, politiet. Det må jeg bare si. Jeg vet ikke, jeg har ikke tall på hvor mange venner, eller opplevelser jeg har hatt selv også, som det kanskje kommer inn i en statistikk, men det bare blir henlagt. Ja, har du noen gang anmeldt på vegne av deg selv eller andre? Ja, det har jeg. Og det ble henlagt. Så... Ja. Oi, surprise! Så, nei, det er jo viktig at man anmelder, og det sier de jo i denne artikkelen også, at for at man skal vite hvordan det faktisk er å være skjev i landet vårt, og hva slags ting man opplever, så er det viktig at man anmelder, sånn at man blir en del av statistikken og oversikten man har, da. Så selv om man kanskje ikke har tillit til politiet, som mange skjeve ikke har, så er det allikevel viktig at det blir registrert et sted. Og det sier jo denne politibetenten også, Abetare Krasniki, som gir noen råd på slutten av denne artikkelen, det synes jeg var litt søtt da. Oppfordrer til å anmelde. Man har for eksempel en tipsportal inn på politiet, hvor man kan sende inn tips og anmelde. Men så er det jo et eller annet sånn, jeg skjønner at man ikke gidder å anmelde når man ser også statistikkene på oppklaringsprosenten og hvor mange saker som blir henlagt. Mm. Så den eneste motivasjonen i Ghostein er jo at man blir en del av statistikken på en måte, og så håper man at det blir en bedring i andre enden. Jeg vet ikke hva du tenker, men... Ja, jeg synes det er trist å måtte si det, fordi at ja, det er trist, rett og slett, at man ikke opplever å bli hørt, da. For det er jo det det til slutt bunner ut i, at man blir ikke hørt, man blir ikke tatt på alvor. Jeg blir bare trist av det, fordi at vi har jo et system som skal funke, men det er jo helt tydelig at det ikke funker. Jeg tenker jo kanskje jobbe litt mer med sakene. Ja. Selv om det er ukjent gjerningsperson, da, kanskje man allikevel skal gi erstatning til den personen som opplever noe dritt, eller at man liksom kan få en type anerkjennelse fra de opplevelsene du har. Det er ikke greit. For det, nå virker det som at det bare er fritt vilt. Skal vi hoppe over til en annen glassak, eller? Glassak, ja. For det er jo, nå er KrF og KrFU ute igjen også. Nå er de på. Ja, jeg vil bare at vi skal minne om at for noen episoder siden så snakket vi om at KrF har sagt unnskyld til de homofile for hvordan de har oppført seg. Og da sa vi også at de kunne dra den langt ut på landet, eller et eller annet. Vi mener fremdeles det. Ja, ja. Det mener vi. Fordi nå har jo da noen representanter fra KrF, blant annet Kjell Ingolf Ropstad, Agders store sønn, og også da Olaug Bollestad, lagt frem et forslag til regjeringen om at rosa kompetanse skal ut av skolen. De har lyst til å skrote rosa kompetanse, og det ønsker også da leder av KrFU, Hadle Rasmus Bjuland. Han ønsker det samme, å få rosa kompetanse ut av skolen. Rosa kompetanse er jo et kompetansehevende tiltak i Foreningen FRI, altså hvor man holder kurs for voksne om hvordan man skal oppføre seg mot skjeve folk. Ja, rett og slett. og sånn grunnleggende hva det innebærer, da. Og, altså, det er jo veldig sånn faglig forankret kurs. Jeg har vært på flere. Og jeg vil si at det er veldig, veldig gode kurs. Men det er som du sier, da, rosa kompetanse er jo veldig faglig forankret, og det er profesjonelle folk som jobber i undervisningsdeltaket til FRI, rosa kompetanse. Og jeg føler at først og fremst at alt dette på en måte undergraver skjeve liv, først og fremst, men at det også undergraver profesjonaliteten til de folka som faktisk jobber i rosa kompetanse. De er kjempeflinke folk, de har mange ulike avdelinger, for eksempel møter de ansatte i barnevern, i skole, helsesektor, de har vel også en jurist, eller sånn juridisk del av det også. Og så har de arbeidsliv. Og det er jo da folk som har jobbet innenfor de sektorene, som da jobber med den tematikken innenfor den sektoren. Så det er veldig sånn praksisnært for de som jobber der også, da, faktisk. Og disse KrF-stortingspolitikerne, de har jo da lagd tre forslag som de vil at regjeringen skal se på. Og det er blant annet at
Stortinget ber regjeringen om å innføre de samme retningslinjene for skolen når det gjelder undervisning om kjønn, som ble lagt fram for skolen i Storbritannia i desember 2023. Herunder gjøre endringer i læreplanen da også, og sikre faglig forsvarlig undervisning med romslige rammer for kjønnsrollene. Romslige rammer for kjønnsrollene. Ja, det... Åh, det er sånn, det er en sånn hundefløyte som jeg hater. Fordi den, alle er jo for det. Ikke sant? Alle vil at det skal være romslige romslig innenfor kjønnsrollene. Så man kan veldig lett sette seg, si seg enig med det. Jeg vil jo det, at det skal være romslig. Men det brukes jo i denne sammenhengen for å tråkke ned på transpersoner. Rett og slett, ja. Som ikke, eller ikke-binære for den saks skyld, som da ikke passer inn i kjønnsidentiteten mann og kvinne. Så det er veldig... En hundefløyte er jo noe som mennesker ikke hører, men som hunder hører, ikke sant? Og når det kommer til å bruke hundefløyter i politikken, så betyr det at det er et budskap som er litt skjult, og som er ment for en spesiell gruppe mennesker. At de skal forstå det, men at ikke allmennheten skal forstå det. For vi er jo veldig for romslige kjønnsroller, ja. Det er jo ikke det, men ikke i denne konteksten, for her menes det jo da at det skal være romslige rammer for kjønnsrollene mann og kvinne, at for eksempel, jeg føler det klassiske eksempelet folk bruker er sånn, nei, det var en jente som likte å leke med traktor og gå med gutteklær når hun var liten, men hun var ikke nødvendigvis trans for det, på en måte. Nei, men nå er jeg lesbe. Ja, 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 definitivt lesbe. Jeg beskrev meg selv i barndommen. Ja. Og så kan det være at den jenta ikke er trans, men det kan også være at hun er det, på en måte. Så det er romslig i dette tilfellet. Er litt kan man ikke kutte ut disse kjønnsrollene? Jo. Brannfakkel herfra. Hadde det ikke vært deilig? Hadde det ikke vært deilig. Ja. Og så ber de jo da videre også da om å erstatte rosa kompetansekursene for skole- og barnehageansatte med kurs i regi av offentlige institusjoner som sikrer den faglig funderte undervisningen om romslige rammer for kjønnsrollene. Men jeg blir, det er jo å undergrave. Rosa kompetanse er faglig forankret, og dette tiltaket har vært i mange, mange år. Og Viljar Eidsvik, leder for FRI, han har skrevet en kronikk i Vårt Land, som forteller da at tilbakemeldingene fra lærerne da, som har hatt rosa kompetansekurs, hvor 95% opplever kurset som generelt nyttig, og 85% har opplevd kurset som nyttig for å ivareta skjeve elever, sånn rent konkret. Og det KrF skriver i dette forslaget også, da, er at de ønsker at det skal erstattes med noe, rosa kompetanse. Hva da? Ja, det... Ja. Hvem skal komme inn da og holde kurs for lærerne da? Det er ikke nok. Det er jo alle rapporter som går på det her, viser jo at man får ikke nok kunnskap om skjev tematikk når man går lærerutdanning, for eksempel. Eller de fleste utdanninger. Ja, de fleste profesjonsutdanninger der studenter blir utdannet til å jobbe med mennesker når man skal ut og jobbe ferdig utdannet, så viser jo blant annet vår egen rapport fra i fjor at de studentene som da blir ferdig utdannet, de kan veldig lite eller tilsvarende null om tematikken og hvordan man skal møte skjeve elever, skjeve brukere, skjeve tjenestemottakere. Så da har jeg lyst til å kaste ballen tilbake til KrF og spørre hvem i skal da hvem skal erstatte rosa kompetanse? Det lurer jeg på, fordi da må i hvert fall alle utdanningene i nærmest hele Norge få bedre kunnskap om skjeve tematikk. Og så kan rosa kompetanse også få lov til å bestå, i tillegg. Ja. Men det er jo også en FRP-politiker da, fra Drammen. Åh, favoritt, Drammen. Favorittkommunen vår. Drammen er nærmeste byen fra der jeg kommer fra, for jeg kommer fra Modum, just saying, så jeg har lov til å være litt negativ til styret i Drammen. Takk. Jeg synes alle får lov til å være negativ til Drammen kommune akkurat nå. Fordi Drammen kommune skal bedre tilbudet til skjeve, og vil gjennomføre kompetansehevende tiltak om kjønns- og seksualitetsmangfold for ansatte, for eksempel i skolehelsetjenesten, helsestasjon for ungdom, lavterskel psykisk helse, og så videre. Men da er det da FRP-politiker Jon Helgheim vil ikke at rosa kompetanse skal drive opplæring av ansatte i kommunen, for det finnes bare mann og dame, ikke noe mer. Det er tull og tøys at det er mer enn to kjønn, slik skal man ikke lære barn og voksne. Jeg synes dette er tvilsomme greier som bør erstattes med noe vitenskapelig. Jeg liker at han er så god til å argumentere for seg. Dette er tvilsomme greier. Nei, altså, så kjøret går, tenker jeg. Jeg blir så, jeg føler vi kommer inn på dette hver gang, men jeg blir så provosert at da, for eksempel her da, at ikke-binære transpersoner bare
de bare anerkjennes ikke som mennesker. Mm. Jeg, ja. Ja, det er en frustrert episode, det må vi takle. Noen ganger så er vi frustrerte. Enig. Ja. Så jeg vet ikke hva Drammen skal gjøre heller. Vi skal i hvert fall ikke ta imot flyktninger som ikke er hvite. Nei. De har gjort mye utbygging og... Det har blitt fint langs Drammenselva. Ja da, sånn estetisk, sånn rent utad, så er det fint, blitt fint. Men graver man bittelitt dypere i Drammen kommune, så skal det, du skal ikke grave langt før du finner noe drit, for å si det sånn. Men Drammen har løsningen da, står det jo faktisk her i blikk. Fordi i hovedutvalget for arbeid, aktivitet og inkludering, så foreslo han at Drammen kommune heller skal utarbeide et faglig forankret undervisningsopplegg og fikk det borgerlige flertallet pluss Arbeiderpartiet. Hæ? Sosialistisk Venstreparti, Rødt og Senterpartiet stemte imot. Og det her er da Jan Helgheim som, tok opp dette i dette hovedutvalget. Men jeg blir litt sånn, når de bruker dette med det skal være vitenskapelig, og så videre, og så videre. Hvor mye er av det KrF holder på med vitenskapelig, lurer jeg på? Kaster jeg en brandpakker til her nå, eller? Ja, gjør nok det. Ja. Men det finnes jo teologisk vitenskap. Det finnes jo det. Det er jo studier som har med dette å gjøre. Det finnes også studier på skjev tematikk. Vi har for eksempel en etter- og videreutdanning som vi har ansvar for på Universitetet i Agder. Så der kan man søke seg inn hvis man har lyst til å kunne snakke om denne tematikken og kanskje lære det bort. Vi får se om Bjuland, Bollestad og Jon Helgheim har lyst til å ta EVU-en vår neste år. Det vil vi forvente i spenning. Skal vi avslutte med noe litt hyggelig, eller? Ja. Har du lyst til å synge, eller? Jeg tenkte jeg kunne komme med tips til bok. Ja, boktips er gøy. Fordi, nei, det har kommet en, eller det kommer 1. juni, en bok som heter Unsuitable, A History of Lesbian Fashion, som er skrevet av Eleanor Medhurst. Så den har jeg lyst til å bestille meg. Og hun har en Instagram-konto som heter Dressing Dykes, hvis noen er interessert i å se litt mer av hvordan hun jobber. Vi kan jo kanskje lenke til den i, både i beskrivelsen av episoden og på vår Instagram. Ja. Ikke sant? Ja, også et boktips. Ja. Den blir lansert 30. mai. Det er Luka Dalen Espseth, ja, som nå har skrevet en bok som heter Født i rett kropp, en transmanns fortelling. Jeg liker veldig godt den titelen, det må jeg bare si. Og Luka er jo, som sikkert mange kjenner til, da, en av Norges kanskje mest kjente skeive transaktivister. Og så jobber han i PKI. Så vi har jo ikke fått lest noen av disse bøkene enda, fordi de er jo ikke lansert. Nei. Men så det blir... Man kan forhåndsbestille. Ja, så det blir anmeldelser i blinde, men jeg tror vi kan stå inne for begge to. Ja. Ganske sikker på det. Men kos dere med fridag i dag på, hva er det for noe? Kristi himmelfartsdag. Gå helt sur i disse helgedagene. Det er i hvert fall deilig med alle disse fridagene. Veldig deilig. Så kos dere med fri, og så ses vi om, vi ses ikke. Vi snakkes om 2 uker. Ja. Hei da. Ha det. Takk for at du lyttet til denne episoden. Om du vil høre mer, så følg oss i din foretrukne podcast-app. Skeiv Dagsorden er produsert av Thea Litschi og Marianne Skretteberg Andersen ved Senter for likestilling på Universitetet i Agder. Du kan lese mer om vårt arbeid på www.uia.no/senterforlikestilling. Musikk er laget av Mathias Leander Olsen. Episodene er redigert av Marianne Skretteberg Andersen. Foto er tatt av Knut Knudsen Eigeland, og det visuelle er laget av kommunikasjonsavdelingen ved UiA.